Tusen takk. Takk for å bli invitert. Vi som jobber med spiseforstyrrelser, vi snakker ofte om etter et slags så utmerket innlegg, som man gjerne skriver under på, at det ikke bare å hoppe etter rucola, sier vi. Jeg har fått og dels vært med å ta titelen Fremtidens lidelser. Jeg litt inspirert av Hamsun. Han skriver I Sult om fremtidens forbrytelser. Jeg skal egentlig ikke snakke om fremtidens lidelser. Jeg skal snakke om noe av det som vi ser I emning. Jeg tenker helt klart meg selv som en slags optimist, en som ser veldig positivt på ting, I hvert fall ganske engasjert når det gjelder deler av det jeg erfarer som psykiater. Som jobber med ungdom nå, så jeg til dels en engasjert pessimist. Det litt som ille å si det på slutten av dagen. Dagens stand-up-tragiker. Men jeg skal reflektere litt om det som jeg finner besværlig. Egentlig så jeg optimist hvis vi klarer å lage gode beskrivelser av de fenomener vi ser, for da kan vi kanskje forsøke å forholde oss til dem. Altså en slags samtidsdiagnostikk. Hva strever vi med? Jeg tenker at vi må være litt forsiktige når vi snakker om sykt sunn, sykt flink, generasjon, prestasjon, generasjon, CV og så videre. Vi må være litt forsiktige. Fordi det veldig mange som har det dårlig, som unge, som faller igjennom I skolesystemer og arbeidsliv, hvis hovedproblem ikke at de for flinke. Det fortsatt sånn at de som faller igjennom de som tradisjonelt falt igjennom. Men det dukker opp en del nye utfordringer, nemlig at en del av lidelsen og smerten, den dukker opp I hjertet av vår normalitet. Og det en viss grad en del nye utfordringer, så vi får en del tilleggsproblemer. Og så det sånn som det blir sagt her og blir sagt før I dag, når ungdata ser på norsk ungdom, det går jo riktig bra. Altså de ruser seg mindre, riktig nok så gjelder ikke det russen akkurat nå I dag. Det sånn at I Oslo så ruser de seg mindre, det har noe med innvandrere å gjøre som ikke har en drikkekultur, og de tar med seg noen norske venner inn I det. Oslo Vestkant gjelder riktig nok ikke det, så der ruser det seg mest. Mindre kriminalitet, mindre stoff, flinkere på skolen. Endog, dagens ungdom liker foreldrene sine. Det et ganske interessant og nytt fenomen. Det som vi trenger å reflektere litt over, det at I et moderne samfunn som vårt, så det sånn at det kanskje ikke så mange konflikter. Det snarere paradoxer. Vi lever med mange paradoxer. Altså et paradox for eksempel det fenomen som ble sagt her, noe om at vi lever kanskje I et av verdens lykkeligste land. Dansker litt mer lykkelige, antageligvis fordi de spiser mer, litt fetere og drikker mer. Men vi har det tross alt bedre på en del andre kår, men det rapporteres om en form for ulykke. Det som problematisk med unge mennesker at vi vet jo ikke helt hva det Altså ungdom I dag mindre tolerant for ubehag? Eller har de et språk som kanskje dekker litt over hvordan de egentlig har det? En av mine pasienter kom for sent I dag, så jeg ble så deppa for trikken kom sent. Altså, det vel ikke depresjon? Så språket forklarer kanskje også noen reelle kliniske fenomener, men jeg tror nok vi må tørre å tenke, jo, vi ser en del ensomhet, det rapporteres om mer ensomhet, mer tristhet, unge jenter spiser mer antidepressiva. Vi produserer nok faktisk en økende form for ungdomspsykiatrisk sykelighet. Vi har verdens tryggeste samfunn, og så sier noen at jeg føler meg ikke trygg I dette. Dette noen av paradoksene vi lever med, og altså disse litt underlige nye begrepene, sykt sunn, sykt flink. Så det paradoksale kan også ta uttrykk, for eksempel at VGs politiske redaktør etterlyser et ungdomsopprør. Det strengt tatt litt paradoksalt. Eller det ikke VG sånn som det var før. Jeg en av de professorer som klager over lydige studenter. Det også litt paradoksalt på en måte. Vi har en veldig dyktig skribent I Aftenposten som 8. mars skrev en tekst om en helt ny kvinnelitteratur I Norge. Unge kvinnelige forfattere som skriver utrolige gode bøker, noen av dem. De skriver innover, de skriver så bra innover at faktisk noe av det kommer ut igjen. Som gode rapporter
om kropp og sinn og være en del av et senmoderne Norge. Men, skriver Ingunn Økland her, selvkritikken har erstattet samfunnskritikken. Det noen her som var med og gjorde opprør mot et eller annet for cirka 30 år siden. I dag så det ikke systemet som problemet, det jeg som for dårlig. Og det dessverre en del av det som gjør at jeg kan få en sånn anfektelser av entusiastisk pessimisme. Så det vi snakker om at mye handler om en selv. Altså det enestående ofte enestående. De blir ofte stående ganske alene i disse prosjektene. Ensomhetstematikken synes jeg interessant. Og da tenkte jeg å lede dere inn i et slags anekdotisk forløp. For noen år siden så befant jeg meg i en by som jeg anbefaler klart alle dere å holde dere unna. Port Sudan i Nord-Sudan. Det fantes en minifax der. Det var ett hotell med en falmet stjerne. Ingen minibanker. Jeg klarte å komme meg inn på torget i denne byen sammen med mine barn. Vi var på et slags obskurt æren i den delen av verden. Av en idiotisk grunn så klarer jeg å miste lommeboka midt på torget i Port Sudan. Det tar ikke mange minuttene før en entusiastisk gutteflokk kommer løpende etter meg og vil ivrig gi den tilbake, og så vil de veldig gjerne snakke engelsk som de ikke kan overhovedet. Så vi hadde en veldig fin samtale om kanskje det jeg tror handlet om Maslows behovspyramide. Som kjent så det mat og klær og hus. Norsk ungdom vil også legge til trådløst internett der nede. Og så det trygghet, og så det kontroll. Og på toppen så heter det selvrealisering. Der sitter vi. Vi har dekket mange av disse behovene. De drev nok et eller annet sted nede i pyramiden. Kanskje fra esel til diesel. Litt mer materielle goder. Litt mer skjerming for sanden fra ørkenen. Så flyr jeg hjem igjen, og så sitter jeg få dager etterpå sammen med en gruppe med ungdom med kontoradresse Oslo Vest. Jeg tenkte i Port Sudan, og jeg tenkte at nå jeg sånn etnisk hvit med fordommer. Du, verden, så godt det virker som det ser ut som de har. Og så kommer jeg til Oslo Vest, og så sitter jeg med en gruppe med ungdom som like gamle, og så tenker jeg, du, verden, så forferdelig vondt disse har det. Da tenker jeg, vi må ha en samtale om luksus. Det luksusproblemer vi strever med? Mitt svar et klart nei. Altså, vi har ungdom som har luksusproblemer. Det Hemsedal eller Gjeilo denne helgen? Det et luksusproblem. Men det snarere dype problemer der hvor vi har materiell luksus. Altså, luksus, tenker jeg, det det man ikke har. Og en del av disse ungdommene som jeg møter, altså nå møter jeg et skjevt utvalg av norsk ungdom. Bare for å ha sagt det, jeg har derfor et litt melankolsk blikk en onsdag ettermiddag. Men jeg tenker, luksus det man ikke har. Hva det mange av disse ikke har? Jo, de har ikke oversikt. De savner kontroll. Noen vil si at de savner trygghet, selv om det veldig trygt rundt dem, men de savner dog en opplevelse av trygghet. Noen ville kunne si, litt mer bevisste kanskje, at jeg savner miljø. Mange vil si at jeg savner ro. Så luksus dypere psykologiske fenomener, og noen sier, fordi jeg jobber også med ungdom som praktiserer skumle fenomener som selvskading, sosialitet og så videre. De praktiserer ikke sosialitet. De har det som et tema. Og noen vil si, luksus mening. Så det vel ikke luksusproblemer, men det dype problemer der hvor vi har dekket materielle behov, men det en del psykologiske behov, eksempelvis opplevelsen av trygghet, som det kan briste på. Altså, vi har ikke luksusproblemer, men vi som har luksus, vi har problemer med på toppen av Maslow, så skal vi realisere oss selv. Det ingen liten oppgave i dag. Så la oss drive litt samtidsdiagnostikk. Oppbruddssamfunnet et slags ord man kunne lage, en veldig fascinerende pols-brittisk sosiolog som heter Sigmund Bauman. Han snakker om det flytende samfunnet, altså ting flyter. Jordbrukssamfunnet var fast, industrisamfunnet var fast. Hos oss flyter det, eller det vi kaller omorganisering av offentlig sektor. Eller familien, så vi omorganiserer den nå. Og skolene og utdannelsesinstitusjonene. Når det flyter så det vanskelig å få tak i noe fast for noen.
Da var det en utrolig spennende amerikansk sosiolog som I 1950 skrev en bok. Jeg leste forordet om igjen for noen få lager siden fordi jeg skulle hit. Jeg skjønner ikke at han kunne skjønne det I 1950 fordi han skriver om akkurat det vi driver med nå. Men han begynte å skille mellom det tradisjonsbundne mennesket og det ytrestyrte mennesket. Det tradisjonsbundne mennesket ble sosialisert vertikalt, skrev han. Det vil si at mye av min identitet var jeg nesten født med, for jeg har fått den av far min, og den hadde han fått av far sin, og så var det noen fedre til oppå der. Så vi sosialiseres vertikalt. Og som tradisjonsbundet menneske så hadde jeg en slags gyroskop, altså jeg orienterte meg rundt I verden ut fra dette. Og vi kan kalle det tradisjon, klasse, dialekt, språk, familie, historie, tro og så videre. Så sier Riesmann, nå kommer det nye mennesket hvor tradisjoner bygges ned, altså det vi kaller omorganisering av offentlig sektor og privat og familien. Altså det en norm hos oss å skulle endre. Det på en måte noe av modus operandi for vår kultur, at vi skal forandre. Da sier han at da ryker stabilitet. Den mest stabile tilstanden I vår kultur tilstanden av instabilitet. Da ryker kanskje også en del faste forankringer. Noen av oss kaller det tillit. Og da må man sosialiseres ved å se på de andre. Man blir opptatt av de andre. Vi har en ungdomsgenerasjon I dag som trenger å sjekke med de andre at det ok. De kan ikke gå inn, de må gå ut til å få bekreftelsen. Bekreftelsessyken som mange lærere kjenner til, den på mange måter sosiologisk fundert. Et sted skal vi hente bekreftelsene fra. Altså vi sosialiseres snarere horisontalt enn vertikalt. Hva betyr det av og til? Man kan høre på foreldrene, man kan høre på lærere, men då kanskje mindre enn før. Så man hører mye mer på jevnaldrende. 14-åringen skal lære å bli et modent psykologisk menneske av andre 14-åringer, som har 3 ord for følelser, men 50 ord på merkevarer. Det en risikabel form for sosialisering, som bidrar til et grunnleggende interessant problem, fordi det også svakere sosialisering når det gjelder indre trygghet, og så det nye krav. En gang så skulle man være arbeidsom og gudfryktig, nå skal man enda være selvstendig. Man skal være innovativ I å skape seg selv. Selvkonstruksjon blitt en ny norm. Man skal være selvstendig, og så da har vi et av de store paradoksene. Mange mennesker forsøker I dag ved å bli selvstendige ved å ligne mest mulig på en annen. Svært mange mennesker, for eksempel ca. 300 000 mennesker I Norge, følger en eller annen kvinne som gift med en eller annen fyr som driver med fotball. Og hvis dere ser på kommentarfeltet der, så står det «Jeg vil bli akkurat som deg». Vi har en sosialiseringskultur I dag som I ekstrem grad basert på sammenligning. Vi har vel aldri hatt en så stor sammenligningskultur. Dilemma at når folk sammenligner seg, så synes de ofte at den andre bedre. Så jeg kommer tilbake til hva moderne skam? Og så kommer vi til å skrive mange bøker fremover om likingens psykologi. Det interessant. Så la meg lage et lite case. Et case kroppen. 0457, dette en autentisk historie. Klokken 0457, der hvor jeg bor. Jeg skal på Gardermoen. Dette sommer. Jeg har tenkt å dra klokken 5, så jeg 3 minutter før tiden. Kjør ut av porten, og jeg har jobbet med spiseforstyrrelser I 30 år, og ikke hør på det jeg sier nå. Men jeg gjør det ikke, men hvis jeg må, så kan jeg skanne både masindeks på ca. 100 meter. På 40 meter så tar jeg nesten fettprosent. Jeg gjør det ikke, men jeg kan det. Ta det med ro. Jeg kjører ut fra min skogsbilvei. På 50-60 meters hold kommer en jente løpende mot meg, 15-16 år. Så tenker jeg, åh, ikke nå igjen. Jeg på jobb. Først jeg ser tie gap. De av dere som ikke vet hva det så skal ikke jeg si det. Jeg møter en som godt kunne vært min klient. Og så begynner jeg å reflektere litt over hva hvis jeg stoppet henne? Hva hadde skjedd da? Mest sannsynlig hadde hun løpt rundt bilen og løpt videre. Hun hadde neppe noen interesse av å møte meg. For kanskje det noen kvinne som tenker at jeg står opp til om morgenen, da jeg ekstra sunn. Nå skal jeg snart gå hjem og ikke spise den ekstra sunne frokosten jeg ikke pleier å spise. Hun kanskje en av de, nettopp som I dag, presterer på kroppslige arenaer,
har idealer om sunnhet, om slankhet og tror at hun driver med godt. Neste refleksjon, burde jeg få tak I foreldrene hennes. Interessante antropologiske som skjedde da at jeg bor også der hvor romfolket bor. Så ut av skogen kom det en del romfolk, så denne unge kvinnen fra Ris møtte de fra Rom. Og det var ikke noe møte. Jeg tror ikke de hadde noe å snakke om. To vidt forskjellige kroppskulturer ved Sognsvann klokka 04.57 om morgenen. Altså, hva snakker vi om? Vi snakker også om at kroppen blitt et av de fremste sosiale medier vi har I dag. Vi kan snakke om sosiale medier, men den jo et av de fremste, og problematisk på mange måter, fordi den blir et språk for sinn og for det sosiale. Og det språket ikke godt nok, for skal vi ha et godt språk om sinn og det sosiale, så må det være mer enn sixpack og fettprosent og tiegap. Et språk for det moderne mennesket handler om tvil, usikkerhet, utrygghet, ambivalens. Det håndterer man ikke på tredemølle. Hvordan skal man løpe ambivalent, for eksempel? Og det kroppslige språket dypt og grunnleggende overfladisk, for å parafrasere Kjartan Fløgstad. Når veldig mye av den sosiale ambisjonen flyttes under kroppen, så ser vi også at disse normene vi har I dag, ganske trange. De trangere enn for 10 år siden, enn for 20 år siden, enn for 30 år siden. Da jeg begynte med anoreksi for 30 år siden, så var det tynn. 80-tallet, tynn og hard. Nå det tynn, hard og sunn. Slik at det normative strammes. Presset nok større. Rommet for det individuelle nok innskrenket. Og det fristende å si, og hvis noen hører en undertekst her om en søknad til fritt ord, så har dere skjønt det. Det frie ordet forsvinner på en måte inn I kroppen under huden. Man kan snakke fint, men man fanget I en kroppslig normativitet. Caravaggio var inne på dette for 400 år siden. Han malt nemlig bibelordet «Jeg tror ikke jeg før jeg ser det». Thomas tviler på at Kristus har stått opp fra de døde. Så han sier, jeg tror det ikke før jeg ser det, før jeg får stikke fingeren inn I naglegapet og kjenne hvordan det Og det gjør Thomas. Han en tviler, ser dere. Dere ser på den rynkete pannen. Dette cirka 2000 år før Botox. Han får fingeren inn, roter, og så tror han. Dette veldig mye av vår kroppskultur I dag. Den ikke bare ungdommenes, den også vår. Vi går til det fysiske for på en måte å håndtere det mentale. Men I en ungdomskultur så det fristende å si, når man vanskene med å føle seg selv innenfra, altså kjenne og stole på følelser, så går vi gjerne til det yttre, til å erfare seg selv utenfra, til det kroppslige. Og vi har mange varianter. Den klassiske anoreksien, jeg skulle ønske at vekten var like lav som selvfølelsen min, dette ironisk sagt. Vi får nye rare ord, fittoreksia, Altså, noen går seg vel I helsestudio, noen går seg vel I grønnsakdisken. Det dukker opp nye fenomener, skremmende fenomener. Gravid vest har jeg kalt det. Det blitt en trend, varsler helsesøster om, at man bare skal ha en liten kul på magen, slik at det faktisk fødes premature barn I Norge. La oss ikke dramatisere det, og la oss ikke avdramatisere det. Vi inne I et forebyggende prosjekt nå om å være på helsestasjonene, Skal vi være forebyggende, så tror jeg at vi bør være der før folk født. Og selvfølgelig den hårette maten. Dette et kunstverk av en kunstner som har laget hårette mat. Jeg bruker det som metafor. Cirka 3% av norske unge kvinner har intoleranser. Cirka 20% mener at de har det. Altså maten blitt noe som også representerer angst. La meg gå litt over til andre prestasjoner. Vi jo for prestasjoner. Når man snakker om generasjon prestasjon, så kan det høres ut som vi ikke for prestasjoner. Det finnes noen fantastiske prestasjoner. Vi har Røde Kors, vi har Karl Ove Knausgård, vi har Edvard Munch, vi har Kirkens Bymisjon, vi har prestasjoner hele tiden. Når vi bekymret for en ungdomsgenerasjon, deres prestasjon, så vi kanskje ikke bekymret for deres prestasjoner, men for deres reproduksjoner. Nemlig at de kopierer og prøver å etterligne. Prestasjon aldri farlig, hvis den preget av kjennelse og en form for skaperkraft, men det det å være underkastet, håper jeg det skulle reprodusere hele tiden. Og da tror jeg skal bringe inn en mulig konsekvens
De flinke klarer alt, og dere alltid klarer. Jeg fant dette sitatet I en bok. Jeg hadde skrevet den selv. For 20 år siden. En interessant følelse, altså vi kan snakke om mange følelser, tristhet, ensomhet, raseri. Det har vært et seminar I seg selv. Hvordan kan folk bli så sinte at de går på videregående I Halden og ender opp hos IS I Syria, og så kommer tilbake med posttraumatiske forstyrrelser og trenger å få penger fra NAV. Vi har noen paradokser der også. Men nå det skammen, og skam en av de sentrale følelsene hos oss. Den tradisjonelle skammen, jeg gjør for mye ut av meg selv. Jeg husker min far oppe I Østerdalen sa en gang til meg, ikke skap deg Gud, sa han. Altså, vi skulle ikke gjøre for mye ut av oss selv. Og hvis du på død og liv må gjøre det, så kom til Oslo. Vår skam ikke å realisere oss selv for mye, vår skam å realisere seg selv for lite. Mye av moderne kultur handler ikke om det som Freud skrev om, alt vi ikke får lov til, men allikevel har lyst til, ergo vi kjenner skyld. Vår kultur handler snarere om alt vi ikke rekker over. Jeg snakket med en ung kvinne I går, hun gruer seg sånn til helgen, for da måtte hun feste også. Slitsomt å hvile, mente hun. Noe av det som mange mennesker gjør I dag, fordi vi lever I en kultur hvor vi sosiologisk og psykologisk trenger oppmerksomhet, det å kaste oss selv ut I verden. Vi fremstiller oss. Sosiale medier et av de viktigste arenaene for å fremstille oss. Vi sender oss ut som selv, som vi vil få bekreftet, og vi lyver og pynter litt. Det ikke bare prestasjonsangst, det presentasjonsangst. Vi vil at det skal bli bra. Og så kan det være at vi blir tatt imot, eller at vi ikke blir tatt imot. Vi gjør oss på en måte til objekter som skal vurderes, og vi vurderer oss også selv. Mange sender seg selv ut som prosjekter, og så får de et prosjekt til tilbake, som at de får ikke tilbake det de ville. Det en ganske risky verden, det å drive og sette seg selv ut på en scene for å bli vurdert. Og mange vurderer seg selv også negativt, for den andres profil tross alt bedre enn min, og så videre. Dere kjenner til dette, men det risky I den forstand vi produserer en slags moderne skamtematikk, nettopp ved at vi hele tiden skal stille oss selv, ikke ærlige og autentiske, men som noe av det beste vi klarer, men vi kan også bli ignorert og forkastet likevel. Smartphone en smartphone ofte, andre gang den en shamephone. Så gradvis for å avrunde, hvordan når vi frem til dem? Jeg tror et av dilemmaene, når noe av det normative også ferdig med å bli patologisk. Jeg sier ikke at sunnhet usunt eller at prestasjon feil, men noen tenker vi på som besatte, mens de mener ikke at det besatte, de bare mener at de dedikerte. Og vi har kanskje større problemer nå med å ha en opplevelse av at vi har en allianse. Den klassiske anoreksipasienten for 30 år siden, hun hadde dog en visshet om at hun kanskje skadet seg selv. Når jeg møter en kvinne som kanskje ligner den 0457 morgen, så tenker ikke hun at hun skader seg selv, men at hun gjør noe ekstra sunt. Erkjennelsen om at man faktisk har et problem, et dilemma når det normative sykt. Jeg fikk en telefon for en uke siden fra en mor. Min datter går på en NTNU. Hun gjør det veldig bra I fleste fag. Hun trener masse friidrett, og så har hun en helsestudie ved siden av. Og hun spiser veldig sunt. Hvor bekymret skal jeg være? Det noe av de nye utfordringer. Hvordan nå frem til dem? Dette en av mine pasienter som forførte helsearbeidere I 3 år. For hver gang man spurte, så sa hun fint. Så fikk jeg et broderi av henne, og så bak fint så står det alt som veldig ufint. Det smerte, det vondt. Altså, vi har faktisk en fin utfordring. Nettopp det å investere masser av nysgjerrighet. Jeg har en slags kulturell helt, som noen av dere kjenner. Hvis dere unge og kjenner den, så det ganske problematisk, for nå viser han... Nå viser han bare på formiddags-TV. Men vi som litt eldre, vi levde opp med Columbo. Han patologisk rammet av curiosity. Han nysgjerrig. Det viktigste vi kan installere nå, det en genuin interesse for folk. Vi lager et samfunn som på mange måter har orden. Den har rubrikker, den kategorier, den har spørreskjemaer, den har checkinglister. Og dette vel og bra, men det kan også bli noe som står mellom oss, og vi har masse diagnoser. Vi har nye, faktisk.
Men dette kan bli stående mellom oss og det friske synet. Hvorfor Per så urolig I dag? Kanskje han ikke har tatt Ritalinen sin? Det ikke nødvendigvis drevet av genuin nysgjerrighet. Det å prøve å vitalisere en nysgjerrighet, når de kommer med nye problemer, så det kanskje sånn at vi ikke kan henfalle til gamle løsninger, at vi faktisk må se bedre etter. Det å være genuint interessert I andre mennesker, faktisk noe av det som skaper vitalitet hos andre mennesker. Descartes skrev dette berømmelige cogito ergo sum. Jeg tenker, derfor jeg. Jeg tror at vi skal prøve som voksne, og som foreldre, og som lærere, og som helsearbeidere, og andre profesjonelle, prøve å leve etter devisen. Jeg fordi du tenker på meg. Tusen takk.